Det en ny tid, Golde. En ny tid. Kjærleik. Golde. Held du av meg? Jeg kva. Held du av meg? Held jeg av deg? Det bryllup og bråket inn I byen som skull? At du spør om slik tull? Du ør? Du full? Enn om jeg kan la deg? Golde, du høyde hva jeg sa deg. Held du av meg? Du dum. Jeg vet det. Men held du av meg? Held jeg av deg? I 25 år har jeg styrt ditt bu, kokt din mat, stelt din ku. Jevre gonger gjort min plikt, etter 25 år, kvinn kjev du og spør om slikt. Golde. Det første jeg så deg var dagen du stod brun. Hvor jeg skolv der jeg stod. Som på nålen. Som på glo. Men de sa at om vi bia kom nok kjærleiken med tida. Og de får spørre Golde. Held du av meg? Vi gift. Ja visst. Men held du av meg? Held jeg av han I 25 år vi sleit I lag slost I lag, svalt I lag 25 år I samme seng hva det mer du treng? Du held av meg ja, jeg tror jeg og jeg tror jeg har det Men kjennes greit Etter 25 år